Fra 5. til 7. februar gikk mesterskapet Viking Arms Norse Open av stabelen på Fefor Høgfjellshotell i Gudbrandsdalen. Her var deltakere fra hele Norden samlet for å måle styrke i håndbak, og det var mye testosteron som var sluppet løs i lokalene på Fefor. Robert Stakston fra Sørfron tok en overlegen seier i helgas nordiske mesterskap i håndbak og viste seg å være helt uslåelig. Gratulerer. Tusen takk. To seire. Ja, vi har vært det i dag. Hva betyr det? Det betyr veldig mye. For jeg logger konkurranse og vinner på FIFA. Det er det jeg håper på. Har du noen mål? Ja, i 2016 så har jeg lyst til å bli europamester. Jeg fikk 6. plass nå i fjor. Mm. Så jeg føler meg mye sterkere i år. Treningen har gått mye bedre, så bli med på EM da, så sier jeg. Jeg er på landslaget, så jeg er 10 ute. Hva kan du satse på da? Nei, det er sånn som i dag. Freezing, no chance, no movement, total dominance from Robert. Damene var også representert på Fefor, og Eva Lill Karenstuen fra Vinstra ble vinner av dameklassa. Arrangøren var godt fornøyd med helgas mesterskap og sier at det frister til gjentagelse. Kjempefornøyd. Dette var så morsomt. Artig å være endelig for det man skulle lære av. Så vi kommer til å gjøre opp at dette her. Vi tar sommerhelga neste år, tenker jeg.